Dirigenter, landsmøte. Historien viser det samme som en nylig rapport bestilt av NHO. Aktiv snupolitikk gir økt verdiskapning fordelt på hele landet. Ingen overraskelse for oss som sitter her i salen, men fortell det gjerne høyt. Jeg tror, nei, jeg vet god landsmøte, nemlig det at NHO selv ikke har tenkt å markedsføre. Sjelden har vel en NHO-rapport vært så lite markedsført, for den er jo tilnærmet umulig å få tak i. En politikk som gir muligheter i hele landet krever noen ganger aktiv grep, og andre ganger så handler det om å bevare og legge til rette for ytterligere muligheter. Levende lokalsamfunn kommer ikke av seg selv. Det krever en vilje til å faktisk gi lokalsamfunnene mulighet. Den viljen er det Senterpartiet som har. Jeg er opptatt av å ha en levende kyst med stor verdiskapning, lys i husene, engasjerte lokalsamfunn og aktivitet. Kysten gir tilbake til samfunnet mange ganger det som den krever for å fortsette å bidra til velferdsstaten. Fortsatt levende samfunn i Kyst-Norge krever en aktiv politikk for å sikre fordeling og utjevning. En fremtidsrettet kyst som har en utvikling langs hele kysten, det er det som er vårt mål. Det målet landsmøtet, det når vi ikke ved å børsnotere og sentralisere felleseiendommen som svømmer ute i havet langs norskekysten. Dersom industrien og kapitalkreftene i både inn- og utland overtar styringen av ressursene i havet, da har vi tatt kampen om å utvikle et levende, fremtidsrettet Kyst-Norge. Senterpartiet må derfor verne om deltakerloven, råfiskloven og kreve leveringsplikt gjeninnført. For hva tilsier at vi skal lykkes i Norge med grep som i mange tilfeller har virket mot sin intensjon i andre deler av verden? Hva er det som får regjeringen til å mene at sentralisering og privatiseringsmessige grep fungerer i Norge, men ikke i land som Sverige, Danmark, Island, land som vi ellers bruker å sammenligne oss med? Hva er det regjeringen har skjønt som ingen andre skjønt? Etter mitt syn så har de ikke skjønt noen verdens ting. Det er greit at de tror, men å tro at de har fått fullmakt til å sentralisere og privatisere fellesskapet, ja, da må du være bra og godt kurset medlem av Høyre eller FRP. Halvt minutt igjen. For det var ikke det norske velgere sa ja til. Dette landsmøtet må sende en klar beskjed til våre velgere og til regjeringen. Senterpartiet skal sikre nasjonale fellesverdier. Senterpartiet skal bidra til det vi kan for aktivitet der folk bor og fortsatt ønsker å bo. Regjeringen har nemlig ikke fullmakt på vegne av det norske folk til å sentralisere landet. Vi er klar, og vi skal ta kampen på vegne av folket der de bor. 2015 er bare starten. Godt landsmøte.